nå må dere følge med. Vinneren av publikumsprisen 2016, det er... Det ikke kødd, det sant. Mann bak skjegget, Kjetil Fevang, brødrene Fevang på Partistue AS! Kom opp, Kjetil! Kjetil, publikumsprisen. Du har blitt stemt fram av folket. Hvordan føles det akkurat nå? Det føles helt fantastisk! Yay! Hvorfor har du ikke skjegg? Hvorfor har du ikke skjegg? Jeg vel kanskje den eneste barberen I verden I min bransje som ikke har skjegg. Men jeg håper det kommer, og det på vei. Men jeg vil si, jeg vil bruke anledningen og si tusen takk til alle der hjemme I Stavanger, alle I Norge, alle I utlandet, alle I Danmark, alle I Sverige, alle som har stemt på meg til publikumsprisen. Det betyr sykt mye. Jeg brenner for det her faget her, og det vinner prisen for de rå modellene som står der oppe. Det setter jeg sykt stor pris på. Tusen hjertelig takk. Gratulerer!